Ja, her er jeg inne på molview.org. Jeg har funnet frem molekyler som glycerol, da. Det er jo en treverdig alkohol. Du har karbonatomene her, og så har du tre OH-grupper festet til molekylet. Så at hver OH-gruppe er festet på hvert sitt karbonatom. Så når man på en måte skal gjøre det her om til et glycerid, da, så tar man bort en av H-ene som er festet til OH-gruppa, og bytter den ut med en, det man kaller for en fettsyrerest. Mesteparten av fettsyra. Så man kan da bytte ut ett av de her hydrogenatomene. Da får man et vanlig glycerid, eller monoglycerid, altså glycerid med ei fettsyre. Man kan bytte ut to av dem. Og da får man et diglycerid. Man bytter ut den og den, eller den og den, så får man diglycerid. Og hvis man bytter ut alle tre, den og den og den, så får man da et triglycerid. Så det neste vi ser på her, det er da en middels lang, egentlig, fettsyre. Og fettsyre, det er egentlig bare et navn på en karboksylsyre, som har en veldig lang hale med karbonatomer. Og dette er da stearinsyre, eller rett og slett bare stearin. Og denne fettsyra, den har jo ingen dobbeltbindinger, så det er mettet fettsyra. Men sånn at her fremme, så ser du at det var enda litt sånn dårlig. Så ser du at det sitter oksygenatomer. Selve halen baki her, den ser ut som et vanlig hydrokarbon, et slags langt alkan. Mens den delen er fremme, den inneholder karboksylgrupper. Som består av et karbonatom, festet med dobbeltbinding til et oksygenatom. Og samtidig med enkeltbinding til et oksygenatom som er festet til et hydrogenatom. Så det er på en måte en alkoholdel her, og så har du dobbeltbinding til oksygen der. Så når den her skal feste seg til glycerol, som vi så på i sted, så forsvinner de her to, de slår seg sammen med hydrogenatomet, og blir til vann. Da fester den her seg til glycerol. Og det samme vil skje med den andre fettsyra som vi skal se på, som heter palmitinsyre. Så her har jeg da funnet frem den fettsyra som heter palmitinsyre. Den er litt kortere enn stearinsyre, men den har jo på en måte samme oppbygning. Det er en lang karbonhale her. Og så sitter karboksylgruppe på den ene enden. Og det er som før den der karboksyldelen som brukes til å feste det her molekylet til glycerolmolekylet. Vi er tilbake til glycerolmolekylet igjen. Det er jo det molekylet som fettsyrene skal feste seg på. Og det gjør de ved å erstatte en eller flere av de hvite kulene som er festet til oksygenkulene her. Så det, i stedet for at jeg skal plassere fettsyrene, som er veldig lange og store og vanskelig å se, få oversikt over, inn her, så tar jeg heller å plassere enkeltatomer inn her, sånn at jeg lar det enkeltatomet bety ei av de fettsyrene. Så hvis jeg bruker fluor som den ene fettsyra og litium som den andre fettsyra. Når jeg driver tegner ved siden av her, så vil jeg få kule med omtrent samme størrelse,
men forskjellig farge. Men den er bare litt teknisk det da. Så det vi kan starte med å se på, det er jo monoglyceridene vi kan få. La oss si at vi skal lage et monoglycerid her og bruke stearinsyre. Stearinsyre kan jo feste seg til her, eller der, eller der. Men det har jo ikke noe å si om det fester seg der eller der. Det blir jo akkurat det samme. Så vi har kun to muligheter. Der eller der. Jeg skal vise det. Så her har du den ene, det ene monoglyceridet som har kun stearinsyre. Jeg kan vise det andre. Her har stearinsyre festet seg i midten, så det er variant nummer to. Og det er kun de to variantene av monoglycerida som har stearinsyre i seg. Og da vil det også være to varianter av monoglycerida som har palmitinsyre i seg. Så. Da har vi denne varianten der palmitinsyre er festet til det første karbonatomet, eller det første oksygenatomet, helt på kanten der. Og så har vi den andre varianten der palmitinsyre er festet til det midterste oksygenatomet. Så for hver av de to fettsyrene der, palmitinsyre og stearinsyre, så har vi to varianter av monoglycerida, til sammen fire. Så det vi kan se på da, det er de glyceridene. Og de glyceridene, det får man jo ved at to fettsyre fester seg til glycerolmolekylet. Og det kan jo skje på flere måter her når vi har to forskjellige fettsyrer. Vi kan først se på hvis bare stearinsyre fester seg til glycerolmolekylet her. Da har vi denne varianten, stearinsyre fester seg til oksygenatom nummer 1 og nummer 2. Hvis jeg vrir det rundt her, så ser du at det er 1 og 2, og det har ikke noe å si om jeg vrir på det. Sant? Så. Den andre varianten der vi har to stearinsyre rester festet til glycerolen, det får vi hvis stearinsyre fester seg til oksygenatom nummer 1 og 3. Som du ser her. Og på samme måten som stearinsyre kan lage to diglycerider med glycerol, altså alene, så kan også palmitinsyre lager to diglycerider med glycerol. Enten å feste seg til oksygenatom nummer 1 og 2, sånn som her, eller ved å feste seg til oksygenatom nummer 1 og 3.
sånn som her. Så til nu så har vi da fire varianter av diglycerider, der vi bruker kun ei av fettsyra. Men så er det jo mulig at det fester både stearinsyre og palmitinsyre til glycerolmolekylet. Vi skal se på de mulighetene vi har der. Så vi går tilbake til glycerolmolekylet igjen. Og så vet vi at for å lage et diglycerid så er det to av de hvite kulene her som må byttes ut. Og nu skal vi bruke to forskjellige fettsyrer som kan feste seg da til de her. Så hvis vi lar stearinsyra feste seg til det første oksygenatomet, først. Så blir det jo seende sånn ut. Da finnes det to varianter, to muligheter for palmitinsyra til å feste seg til, og sånn at det her til sammen da blir et diglycerid. Så palmitinsyra kan feste seg på oksygenatom nummer 2 der, eller på oksygenatom nummer 3. Her ser du når den har festet seg til oksygenatom nummer 2. Det er en variant. Og her er den andre varianten. Der palmitinsyra fester seg til oksygenatom nummer 3. Men enda kan vi jo flytte på den her stearinsyra. Vi skal se hva som skjer da. Nu står stearinsyra på oksygenatom nummer 1, men jeg kan flytte den til oksygenatom nummer 2. Da ser det her sånn ut. Da finnes det enda en mulighet for palmitinsyra til å feste seg. Vi kan feste seg på ett av de oksygenatomene her. Men det har jo ingenting å si hvilket av de to det fester seg på. Du vil fortsatt få samme molekyl. Så det finnes bare en variant av det. Fordi, sant, nå ser det ut som de er festet til oksygenatom nummer 2 og 3. Men egentlig så er de jo festet til oksygenatom nummer 1 og 2. Så det er de variantene vi har av monoglycerida og diglycerida hvis man skal bruke palmitinsyre og stearinsyre. Nu telte jeg ikke opp underveis, men jeg skal ta det til slutt. Først ser vi på monoglycerida. Der hadde vi to varianter der bare stearinsyre var med, som du ser øverst her. Og så hadde vi to varianter der bare palmitinsyre er med, som du ser nederst her. Så der har vi fire varianter. Fire forskjellige monoglycerider. Så er vi på diglycerida.
Her ser du de som bare bruker en type fettsyre, to øverste her. Bruker kun stearinsyre, dem har vi to av. Og de to nederste bruker kun palmitinsyre, og dem har vi også to av, til sammen fire. Og til nå så er vi oppe i 8 forskjellige glycerider, der vi har to forskjellige fettsyrer med. Så til slutt de glycerider der begge fettsyrene er med. Og dem har vi tre varianter av. Vi har to varianter der stearinsyra sitter på den ene siden, og så har vi en variant der stearinsyra sitter i midten. Tilsammen har vi 11 forskjellige varianter av mono- og diglycerider, hvis stearinsyre og palmitinsyre skal være med i glycerider. Så det var det jeg fikk laget til nå.